Mange av de som var I Geiranger kan takke en mann for at de I dag I live, geolog Christian Erkjord. Støvner du mamma? Ja, det. Det kunne jo hente at det hadde gått bedre nå. Jeg forstår hvorfor du tror fra meg. Det var ikke jeg som tror fra deg, det var du som tror fra oss. Dobbelt så sterkt.